mange gode minner sammen av Tori. Vi har vokst opp sammen. Vi har vært bestevenner siden vi var små. Nå blir det noe rørt. Vi kranglet jo litt i barndommen, vi også. Men vi ble sterkere av det, som mamma sa. Vi vokste på det. Og vi har vært veldig gode venner. Alle tre søskene. Nå er det Ivan sin tur å ha sine krangler med oss og bli sterk sammen med oss. Nå, i dag er det ikke kun du som har fått deg nå i tur, men jeg har fått meg en fantastisk bror. Jeg er så glad for at det er deg, Ivan. Tenk på alt dere har fortalt på denne korte tida. Det kan jo faktisk ikke bli noe annet enn bra. Vi er veldig spennende. Ivan Hareli Sommerseth Henningsen. Vil du ha Toril Johannes Staveløk som står ved din side til din ektefelle? Vil du elske og ære henne og bli trofast hos henne i gode og onde dager inntil døden skiller dere? Likeså spør jeg deg, Toril Johannes Staveløk, vil du ha Ivan Pareli Sommerseth Henningsen som står ved din side til din ektefelle? Vil du elske og ære ham og bli trofast hos ham i gode og onde dager inntil døden skiller dere? Så gi hverandre handen på det. I feel like taking chances. I feel a lot like 17. I feel like windows roll down new city streets and cabs. I feel like anything can happen. Laughing, you take me right back. Like when I close my eyes and don't even care if anyone sees me dancing. Like I can fly and don't even think of touching the ground. Like a heartbeat skip, like an open page, like a one-way trip on an aeroplane. Pareli, som du sier, Trøndelag. Og når du da har fått en svigermor fra indre bygda, så var det kanskje ikke lureste å parkere bilen midt på gårdsplassen første gangen du var på besøk der. For da Tove så Pareli på bakgrunnen av store bokstaver, så var det ganske kjapt framme replikken og sa: Det er mulig du gir en nyes mann på gården, men her skal det ikke parres noe liv, hør det for Thank you.
my arms sail the blues much. I could tell you how long for your touch. How much and how far would I go to prove the depth and the breadth of my love for you? From here to the moon back, who else in this world will love you like that? Love everlasting, I promise you that. From here to the moon back, from here to the moon. John Cusack, like making big mistakes. I feel like for the first time in a long time, I am not afraid. I feel like a kid. Never thought it'd feel like this. Like when I cross my